fans av Johannes Klæbo. Dere synes sikkert det litt rart at det som startet den vloggen her, men som noen av dere vet, så skal jo vi feire jul sammen i år, bare jeg og han. Så jeg reiser nedover til han i morgen da, som er 14. desember, og så blir jeg der til 26. desember. Og da reiser han videre til Tore Ski da, så jeg tror det blir veldig rart. Og sikkert trist å ikke feire jul med mamma og pappa, men så tror jeg også det blir veldig koselig da. Han feiret jo jul alene i fjor, så jeg føler at det hadde blitt for trist hvis han skulle ha suttet alene i år også. Så ja, vi skal nå, han skal nå trene som normalt og gå på langrenn, og jeg kan nå forhåpentligvis kunne kjøre litt alpint og gå litt på langrenn og gjøre litt diverse jeg også. Så nå sitter jeg i bilen og skal kjøre til Værnes for å ta en koronatest til jeg reiser i morgen. Så må være negativ, hvis ikke så blir det ikke noe tur for meg. Så vi krysser fingrene for det. Vi skal jo filme og redigere alt til denne vloggen her selv. Så jeg tror jeg må innom til Ola i kveld for dere affær og få litt sånn tips og triks om sånn, hvordan man faktisk redigerer en vlogg. Og så håper jeg at dere liker det og at det blir bra da. Fordi det hadde jo vært litt dumt hvis ikke. Så ja, vi snakkes nå. Etter hvert her så skal jeg ta dere med nedover til Johannes. Hallo igjen. Da har jeg landet i Zürich. Jeg har hentet ut leiebiler. Pakkene fulle av bagger og ski og det som skal med. Så nå kjører jeg videre til Davos alene med Google Maps, så jeg er spent på hvordan det skal gå. Jeg har ikke peiling hvor jeg skal. Så har jeg kjøpt meg litt tyrkisk pepper, så jeg skal kose meg med på veien. Og så snakkes vi rett og slett i Davos med Johannes. Adjø. Hei, folkens! Hei, folkens! Da er vi på plass i Davos, eller Pernilla har endelig kommet til Davos. Du har jo filmet at du har vært og rest og alt, du. Så det blir jo spennende å se. Og denne vloggen skal vi redigere selv. Noe som også er veldig spennende. Det har jeg allerede sagt. Har du sagt det? Ja. Ja, det er spennende. Jeg bidrar med en intro, jeg. Ok, men da bare starter vi som om alt er helt normalt, da. Ja. Og jeg har akkurat vært ut på ski, men vi har fått julekalender. Ja, mamma laget. Så den måtte vi ta med. Så da åpner jeg pakke nummer 15. Det er et flakslodd. Ja. Et triks når det kommer til flakslodd er egentlig bare å ta flakslådet. Ja. Og så går man til butikken og sier man, hei, her er vunnet. Så får de opp hvis du skanner. Så får de opp når vunnet, så slett du skrav på søl og... 10 kroner! Hva er det? Ja, vi vant 10 kroner, vi. Vi trenger ikke noe mer enn det. Og ingen drømme. 10 kroner vant vi! Da skal vi feire, vi. Ja. Men nå skal vi stikke ned og spise litt lunsj. Det er litt sånn hassle her i starten, fordi nå er det mye sånne skifte av folk som skal inn og ut av hotellet, og litt diverse. Så her har dere da spisegruppa, eller slapp av plassen. Og så har du senga, som er veldig fint oppredd nå. Pernilla er redden opp, dagen. Housekeeping har ikke vært her engang. Her har vi en liten, ja, man kaller det en daybed. Og så har man en TV, og den viktigste følgesvennen min etter Pernille. Hørte jeg det etter deg. Playstation. En liten minibar her. Ja, og så kan dere se her. Det er da en gang. Her har vi masse klær inni. Pernille har jo pakket så fint ut. Denne har du inn, yes. Her kommer man inn, og så har man badet. Som er veldig fint. Hallo. Hei. Så det er litt rotet her da. Ja, du... Nei, tørkeklær der da. Du roter koppen her. Ja, tørkeklær der. Så... Du var noe sånn nervøs når jeg skulle komme på at jeg skulle rot. Ja, det, du er jo en rotkopp. Ok, men nå går vi og spiser, og så ses vi litt etter hvert her. Men ja. Planen er i hvert fall at det skal komme to blogger nå de neste dagene. Kanskje det blir tre, og kanskje det blir fire, og kanskje det blir fem. Vet ikke, kanskje vi lager en hver dag. Pernille har jo ikke noe å gjøre, så... Herregud, jeg har så mye jeg skal gjøre. Jeg tuller. Men nå stikker vi og spiser, og så ses vi senere. Ha det! Ha det! Da... Er du klar? Jeg er klar. Velkommen til en ny dag. Nå skal jeg ut på ski. Pernille skal på ski. Nå skal jeg i hvert fall ha intervall.
Så jeg tror vi bare ses ned på stadion. Jeg skal gå ned dit nå, og så varme opp litt, og så kommer Pernille etterpå. Vi skal ta litt laktatmåling, vi skal gå litt hardt. Aril skal opp og se på. Så nå turer jeg av gårde, og så ses vi med litt b-roll og litt intervall nå. Får du teknikhjelp? Ja. Jeg tror dere er proff, dere. Jeg er jo proff. Du er proff, du. Hadde hjelp av Aril også. Aril var jo imponert av meg. Ja, du var. Du er det er ikke alle som... Er imponert, nei. Herregud! Det er ikke alle som får høre selveste Aril Monsen at han er imponert. Nei, det er det faktisk ikke. Og Aril, for å si det sånn. Aril sier det som han... Høyt. Tre? Nei, høyt. Følger jeg. Kan jo ha vært feil av. Er det så høyt, ja? Spenger den her. Hva er det så? Fire. Ja, du tror du har så bra, jeg. Fyre, det tror jeg da. Er du fornøyd med nedgåingen min? Ja. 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 Nå må vi komme oss tilbake igjen. Nå har vi holdt på over 2 timer. Har du vært ute på meg? Jeg har vært ute over 2 timer nå. Jeg også. Og du var ute rett etter meg, så... Jeg var over 10 minutter etter da. Er du det? Så... Ja, uten stav og... Du hadde jo teknikkurs med Aril da. Det var det beste. Det er ikke så mange som får det, faktisk. Nei, jeg føler meg privilegert. Ja. Så... Jeg tenker vi kan prøve å få til en ordentlig... ordentlig fin filmøk. Nå fikk dere se i hardøkt, men... når jeg skal ut på restøkten en dag, så kan vi jo filme litt... annen plass enn i skyggen, og der det... skulle du si... dårlig med sol, da. Vi kan prøve en plass der litt mer sol. Nå da? Nå tror jeg det er fokus. Hallo! Hallo! Og velkommen, eller det er ikke velkommen da. Nå tenkte, ha det bra. Det er egentlig ha det bra seanse, fordi vi tenkte vi skulle lage noe. Og vi har allerede klart å gjort ferdig en vlogg. Det er ikke så lang, cirka 10 minutter. Yeah! Men vi er fornøyd. Vi er spent på hva dere synes om kvaliteten da. Vi har gjort så godt vi kan. Men vi tenkte at det er bedre å få ut en video nå og fortelle dere om at det kommer flere videoer nå i den kommende uka. 2, kanskje 3. Vi får se litt hvor mye vi klarer. Mm-hmm. Vi skal allerede i dag begynne å filme til en ny vlogg eller en ny video, så det var derfor vi tenkte at det var viktig å avslutte den her. Og fortelle dere at dere må følge med nå i dagene frem mot jul, og ikke minst julaften, første juledag og andre juledag. For andre juledag skal vi planlegge hjem, så da er vi ferdig. Men... vi startet sånn vlogg med Smith i desember, vi. Ja, typ det, ja. Så, ja, det var egentlig det vi ville bare si. Ja. Og så må dere følge med, så vet vi ikke når det kommer da, men det kommer ganske fortløpende. Og så gjelder det ikke Ola Klæbo kvalitet, men... på redigeringen, nei. Nei, men vi håper dere liker det. Gjerne kom med tilbakemeldinger. Ja. Og så vi kan forbedre oss utover... uka. Ja. Og så må dere huske på at dette er første gang... vi lager en vlogg. Vi lager en vlogg. Altså, en ting er jo å filme det, det har vi gjort mange ganger. Ja, men det er Ola som bruker å gjøre det også. Ja, men vi har jo laget flere vlogger hvor vi har filmet selv, men det her er definitivt den første gangen vi har redigert en vlogg. Ja. Jeg vet ikke engang hvordan man har klippt en vlogg før nå. Du vet ikke noe, eller? Nei, men jeg prøver da. Ja. Men det skal sies at Pernille er den flinkeste av oss. Så... vi prøver så godt vi kan, og så får vi se. Men nå ble denne avslutningen lang, da. Ja. Men takk for uka her, eller takk for vloggen her. Vi snakkes om noen dager. Ha det! Ha det! Kiss my butt!